Tilbake I Europa, 5 år etter natten politiet hentet Fatema og familien på mottaket I Ål. Siden vi ble sendt ut, så har mitt liv blitt satt på pause. Og det var ikke et liv jeg egentlig levde. De gamle I Moria landsby har sett mange migranter de siste årene. Nå det flere som har flyktet for andre gang. Jeg bare ventet på at vi hele tiden skulle dra tilbake. Jeg kunne ikke akseptere at vi blitt sendt. Jeg kunne ikke tro på det. Det var som en mareritt. Hvorfor kan du ikke tro på det? Fordi jeg tror ikke at... Jeg følte meg ikke hjemme I Afghanistan. Det var noe fremmed, noe helt annerledes. I et forsamlingslokale drevet av den norske hjelpeorganisasjonen Dråpen I Havet, forklarer familien sin historie. Det bildet av Ahmed på ski I Ål som tvinger frem tårene hos mor. Familien forteller at Taliban anklager far Mohammed Rahimi for å ha gitt informasjon om broren til en lokal Taliban-leder som ble drept av regjeringssoldater. Far sier de frykter Talibans nett av spioner og informatører I Kabul. Når vi levde 1 år og 2 måneder I Kabul, så var vi veldig forsiktige. Hvis noen kjenner oss, så gikk de og sa det til Taliban. For det så var vi veldig forsiktige. På markedet I Mytilini, hovedstaden på Lesbos, kundene trøtte av flyktninger og migranter. Siden de kom I august har Fatema og familien levd I Moria leir. Moria leir bygget for ca. 3000 beboere. Nå bor det 16.300 mennesker I og utenfor leiren. De får ikke lov å filme inne I leiren, men Fatema og Ahmed har tatt med seg en mobiltelefon og skal forsøke å filme litt for å vise oss forholdene de lever under. Hei, vi Fatema og Ahmed. Vi vil vise Moria leiren. Her bor vi. En halvtime senere kommer de ut og viser oss det de har filmet. Vi bor I en isoboks som vi deler med 3 andre familier. Naboboksen, de enskilde menn, arabere. Når de begynner å slåss, så føles det som om de river ned veggen. Eller. Vi kan ikke sove, fordi de slåss med kniv, med hammer. Så akkurat da burde man ikke gå ut. Ahmed, hva ser vi her? Det fengselet. Og det matkø til damer. Matkø? Det store teltet der? Ja. We're pretty much calling these neighborhoods instead of sections. We want people to think that practically they live in a village, which is... Mikaelis direktør for en langt mindre leir. Her det god plass og kun 1300 beboere. Kun familier. And they come from Moya and they see a totally different situation from over there. They feel safer. Denne uken sa Hellas nye konservative regjering at de vil stenge Moria og 2 andre overfylte leire og erstatte dem med mindre lukkede interneringssentre. I understand their way of thinking. However, I don't know if they can implement that or when they're going to do that or even how are they going to do that. Noen søker lykke, andre mest trygghet. De siste dagene har det kommet mellom 300 og 400 I havn på Lesbos. Kystvakten patrullerer de få kilometerne med hav mellom den greske øya og Tyrkia. Havet kun den siste delen av reisen. På andre siden ble de skyndet ombord. 48 personer I en gummibåt beregnet for 12 personer. Midtveis møtte de et gresk marineskip som sirklet rundt dem og nær veltet båten. De kom og sa til oss, stopp, stopp, det Hellas, det Hellas. Når han hoppet I båten så... fikk han ikke engang tid til å sette seg. Så han lå, og folk hoppet og hoppet han. Ja. Så måtte vi bare dra han opp. Og så lå han igjen opp på meg. Jeg fikk ikke puste, det var skikkelig.
Mange ifra Lesbos har følt at de blir presset ut av egne byområder som parken I sentrum. Lokalbefolkningen frykter at ny uro I Syria og politisk konflikt mellom Tyrkia og EU skal gjøre at langt flere krysser over, og at når lekeplassen igjen åpner, ikke skal være et sted for deres barn. The island is about 80,000 people and refugees immigrants have become about 20,000. So it will be a difficult situation of how to handle with it in terms of safety, in terms of people feeling well. Jeg tar bilde av et samfunn som helt feil. Som skulle ikke være sånn. Det burde være respekt. Knut Bry en internasjonalt anerkjent motorfotograf og etter hvert en kjent mann I leiren I Moria. Siden 2016 har 73-åringen jobbet som frivillig. Se hvem som kommer der da. Et Knut Bry håndtrykk. Nå det lenge siden jeg sett dere. I høst traff han to nye I leiren, som Knut Bry selv har hatt flere år av sin oppvekst I Hallingdal. Han vil ta med søskene til en frivillig skole som startet I Moria-leir. De vil finne ut om skolen har et tilbud til Ahmed og Fatema. Nå tenkte jeg, stakkars mennesker som har kommet hit fra Norge og så via Kabul, Iran, hele verden. Så de burde vært hjemme og gått på skole de nå I Norge. And so it will be closed in December and then it will open the next month. Bittelitt skole får de. To timer engelsk, to ganger I uken. Og leksen denne ettermiddagen å si noe om landet de kommer fra. In Norway we have Hardangervidda nationalpark and we have Svalbard. There is polar bears and glaciers and many many other beautiful places. Det bare ett sted de vil være, Fatema og Ahmed. Var det Hallingdal? I Hallingdal. Hatt håp, og jeg alltid visste at det kom til å skje, men jeg visste ikke når. Men det skjer en dag.